Kjære alle sammen, for et helt fantastisk syn. Vi er så mange her i kveld. Jeg står nå ansikt til ansikt med folkeviljen. Dere som er her i kveld, er folkeviljen. Tusener på tusener av nordmenn i Oslo og over hele landet gjør det samme i kveld. Erobrer gatene, torgene, det offentlige rom med det samme trassige budskapet. Vi er sønderknust, men vi gir oss ikke. Med fakler og roser gir vi verden beskjed. Vi lar ikke frykten knekke oss. Over hele landet gjør meg sikker i min sak. Norge består prøven. Ondskap kan drepe et menneske, men aldri beseire et helt folk. Med det sterkeste av alle verdens våpen, det frie ord og demokrati, staker vi ut kursen for Norge etter den 22. juli 2011. Det blir et Norge før og et Norge etter den 22. Men hvilket Norge det blir, det bestemmer. Og jeg sier til dere, Norge skal være til å kjenne igjen. Vårt svar har vokst fram i styrke gjennom de ubegripelige timene, dagene og nettene vi har bak oss. Og det bekreftes med kraft og i kveld. Mer åpenhet, mer demokrati, fasthet og styrke. Det er oss. Det er Norge. Vi skal ta tryggheten tilbake. Etter angrepene på Utøya og i Oslo har vi vært forent i sjokk, fortvilelse og sorg. Slik vil det fortsatt være, men ikke bare slik. Sakte vil de første av oss begynne å bli klare til å møte en hverdag igjen. Andre vil trenge mer tid. Det er viktig at vi respekterer ulikhetene. Alle måter å sørge på er normale. Fortsatt gjelder det å ta vare på hverandre. Vise omsorg, snakke med dem som er rammet hardest. Være medmennesker. Og vi som er samlet her i kveld, har en beskjed til dere som har mistet en av sine kjæreste. Vi er her i kveld for dere. Mot Norge etter den 22. juli 2011. Vi skal vokte oss for å trekke for mange og for bastante konklusjoner, mens vi er et land i sorg. Men noen løfter kan vi gi hverandre allerede i kveld. For det første, ut av alt det vonde,
øyner vi paradoksalt nok spiren til noe verdifullt. Det vi ser i kveld kan være den største og den viktigste marsjen det norske folk har lagt ut på siden av verdenskrig. En marsj for demokrati, en marsj for samhold og en marsj for toleranse. Folk over hele landet står i dette øyeblikk skulder ved skulder. Vi kan lære av det, gjøre mer av det. Hver og en av oss kan gjøre mer for demokratiets vev, gjøre demokratiets vev litt sterkere. Det ser vi her i kveld. For det andre, til de unge vil jeg si dette. Massakren på Utøya er også et angrep på unge menneskers strøm om å bidra til et bedre verden. Deres drømmer er brutalt knust. Dine drømmer kan bli virkelighet. Du kan føre ånden fra i kveld videre. Du kan gjøre en forskjell. Gjør det. Min oppfordring er enkel. Engasjer dere, bry dere, meld dere inn i en organisasjon, delta i debatter, bruk stemmeretten, frie valg er selve juvelen i demokratiets krone. Ved å delta sier du et rungende ja til demokrati. Til slutt, jeg er uendelig takknemlig for å leve i et land der folk i en kritisk tid tar til gatene med blomster og lys for å slå ring om demokratiet. Og for å hedre og minnes dem vi har mistet. Det viser at Nordahl Grieg hadde rett. Vi er så få her til lands, der fallen er jord og venn. Det skal vi ta med oss når vi nå tar fatt på arbeidet for å forme Norge etter den 22. april. Våre fedre og mødre lovet aldri mer dine papir. Vi lover aldri mer 22.